Velkommen til en dag som tredjeklassing vlogg. Jeg prøvde å sette dere nå i rattet her. Jeg er nå på vei til skolen. Jeg har ikke klart å ta på meg mascara, så jeg skal gjøre det. Men jeg har 5 minutter til jeg må være i klasserommet. Og jeg er alltid, det er fun fact om meg. Jeg tror jeg alltid har så god tid, og så kommer jeg alltid sånn 2 minutter for sent nesten. Første time nå så har vi... Er det engelsk? Nei. Faen, jeg har ikke engelsk. Hadde du kun første klasse, så har man ikke engelsk lenger. Det er kanskje greit å vite for dere som ikke vet. Så er det mange fag i tredje klasse som du ikke har. Blant annet, eller som du kan egentlig velge å ikke ha da. Jeg har ikke engelsk lenger, jeg har ikke matte lenger. Jeg er ferdig med engelsk i første klasse. Hvorfor går ikke de på gangfeltet? Ja. Så det er mye, mye du slipper, rett og slett. Men nå har jeg historie. Og det kommer til å komme feil ut, men jeg er veldig, veldig glad i historie. Men historielæreren forstår jeg meg ikke helt på. Prøv å finne parkeringsplass her. Ved siden av en Tesla. Der har vi parkert. Jeg har så mye greier i den. Jeg tror jeg skal ta med meg den der, faktisk. Jeg har så mye greier. Jeg har ikke skrudd av bilen engang. Her har vi vippetangen min. Ja, må ha med den. Hvor er maskaren min? Hvor er maskaren min? Hvor la jeg tingene mine? Der er i hvert fall den. Nå er vi offisielt. Vi er offisielt forsinket. Klokka er nå akkurat timen starter, men vi er utenfor skolen. Så vi er på vei. Nå er jeg så syk, men jeg kan ikke være hjemme, fordi det kan jeg ikke. Jeg står på doen. Snakk om å miste fag, og her sitter jeg på doen, men jeg må på do faktisk. Så. Men ja, vi har historietime. Jeg trodde kanskje vi hadde norsk, men vi hadde historie. At Tyskland tok tilbake området i Polen. Og ikke gjorde noe. Nå leverer læreren ut prøver. Det er lunsj. Det er lunsjtida til å levere ut prøver. Er dere klare til å dra på bytta? Jeg er så sliten. Kiwi til lunsj. Eaten the lunch up. Nå planlegger jeg det ned, kanskje det er på byta noe, synes jeg. I Strømstad? Ja, i Sverige, det kan hende. Men jeg prøver å liksom filme en sånn real school day. Har du noen tips fra tredjeklassingene her om folk som begynner på videregående? Til folk som begynner på videregående? Ja. Og gjøre det bra i de fagene som er gøy. Som er sånn avgangsfag, eller de fagene som tels. Ja, vi har jo avgangsfag nå. Det er ikke det så veldig bra. Alle fagene vi har nå er avgangsfag. Sånn som naturfag i første klasse. Mm. Det tels jo. Så gjør det bra i de fagene. Og ha det gøy. Ja, ha det gøy. Timothy har sikkert noen ord, kan vi si. Hva skal jeg si? Tips til folk som skal begynne på videregående. Ja, dere kommer dere gjennom 3 år. Ja, det gjør dere. Har du noe? Simona, har du noe? Jeg har bare spist opp. Ja, Simona har kommet med tid. Det går veldig fort, så... Ja, man tror at det tar lang tid, men...
Ja, det går fort. Men det er tredje året nå. Viktig for oss å starte på videregående. Og så ikke bry deg så mye om hva folk tenker egentlig. Jeg tror det er mange som starter som føler seg press om å finne nye venner, prøve å passe inn og sånt da. Men ja, du må liksom ikke glemme å ikke miste deg selv og ikke gjøre ting du er ukomfortabel med. Bare for å bli likt og slik da, for det har jo egentlig ingenting å si for fremtiden hvor mange... Man tenker ikke på det. Ja, det er viktig liksom, utvikle også seg selv, og så finne seg selv og sin personlighet. Og da tror jeg liksom, hvis du bare prøver å passe inn og sånt, at da mister du liksom den delen av deg selv. Og jeg tror det er veldig viktig å ha med i voksenlivet. Ikke dum. Å klare å være selvstendig. Ja, jobbe litt, prøve å følge litt med i timen i hvert fall. Ja. Men man klarer ikke alltid videre i livet uansett, liksom. Det gjør man, og man ikke tenker at videregående, liksom, hvis du ikke klarer det, så er det så fakt. Nei, du kan ta på deg opp hvis du absolutt trenger. Men, ja. Hva sier man? Puss? Puss? Pur, puss! Puss. Det er bare flere, ja. Var det side-eye at du må til deg? Det er side-eye. Det er fint sol. Nå skal vi fylle flaska. Vi fyller flaska når timen begynner. Spiller du Pokémon Go, eller? Jeg vil vinne et påskeegg. Jeg føler det er tomt. Jeg kom en hund. Nå blir det dopause. Etter å ha holdt på å sovne, men jeg er bare så trøtt. At det er sol. I dag tidlig så våkna jeg. Sånn seriøst, jeg bare våkna meg selv før alarmen. Så sa jeg sånn, shit! Nå har jeg forsovet meg, for jeg hørte ikke alarmen. Og jeg har en greie med å forsove meg. Og klokka var bare 7:30. Nei, 7:30. Åh. Så jeg elsker at det begynner å bli litt lysere tider. Jeg skal også inn og kjøpe tyggis, for jeg heter Craver Tyggis. Nå begynner det å nærme seg sommer, føler jeg. Det er sånn skikkelig sommervær. Men vi er ferdige med skolen. Jeg sørger for å ta initiativ til å pakke først i timen, sånn at vi kunne komme oss og gåre. Setebeltet på. Der er Martin. Så nå kjører jeg hjem. Vi har vi... Der hjem. Da må jeg ta ned telefonen. Oi, nå kunne jeg vist. Jotto! Jeg satt dere ved ratt igjen. Jeg skulle bare si at nå er jeg på vei til Skien. Men jeg skal handle noe maling. Så, og litt forskjellig, så ja. Hei. Jeg er tilbake fra skolen. Og jeg har historieprøve på torsdag, som er i morgen for meg. Og jeg har kjemiprøve på fredag, og jeg gruer meg fordi at jeg har ikke øvd. Det er litt som videregående er egentlig, bare at folk øver vanligvis, jeg er litt dårlig. Jeg var veldig god i første klasse på å øve, og nå er jeg blitt dårligere og dårligere. Til dere som begynner på videregående til sommeren, eller dere som begynner på ungdomsskolen for så vidt, altså tre år, man tenker alltid sånn der, nå er jeg tre år igjen, eller noen gleder seg kanskje, men jeg husker jeg tenkte sånn, tre hele år, det er en ny ungdomsskoleår igjen. Men jeg føler videregående går mye fortere enn ungdomsskolen igjen. Det går så fort, det går bare, sjopp, så er det borte liksom. Men jeg er litt ukonsentrert, og det har vært plutselig begynt å reipe. Hvis jeg har noen tips, så vil jeg i hvert fall, eller det første året, så være litt flink. Da kan du bare notere ned og gjøre sånn ting du synes er pent, gøy. Jeg vet ikke. Gjør alt for å bare prøve å få det til å være gøy, liksom. Om det er å pakke med seg en fin lunsj, liksom, gjør det. Men akkurat nå så er jeg, motivasjonen min for skolen er der. Den er så lav. Den er liksom... Så, jeg kan vise dere. På min skole så får vi sånn her PC.
med sånn her sånn I think pad. Og her skal vi se det. Det er ikke sånn jeg skriker. Det er det mest jentete skriket jeg noen gang har hørt. Skal vi se det? Det var karaoke-maskinen som falt ned her. Gud, jeg skrek sånn alt for sent også. Det var en veldig dårlig reaksjon. Så akkurat nå så gjør jeg en religionslekse, som vi har en forms-lekse her. Og da står det altså for eksempel, i hvilket land er buddhismen blitt en viktig faktor i politikk? Sorry. Men jeg føler det er sånn. Jeg føler, når jeg filmer, så føler jeg ikke det er noen som skal se det, så nå raper jeg liksom også. Når ble statskirken avskaffet? Jeg har lyst til å bytte charms på øredobbene mine også. Sånn ble det. Nå skal jeg gi dere noen tips til videregående, og det gjelder sikkert ungdomsskolen også. Hvis jeg bare skal komme til noen tips, det gjelder også de som begynner på ungdomsskolen for så vidt, for man er ofte med de samme følelsene når man begynner på ny skole uansett. Og det første er jo egentlig bare, prøv å ikke bry dere så mye om alle andre, sånn. Ikke tenk, selv om det er sånn, kanskje for noen så er det litt skummelt at det er noen eldre, sånn tredjeklassinger, andreklassinger. Men det jeg har bare funnet ut av, det er seriøst. De er som akkurat som deg, selv når du kanskje er redd eller noe sånt. Det finnes mange av de andreklassingene som også er, og tredjeklassingene som også er på en måte redde. Men sånn som nå i tredjeklasse, så er jeg så avslappet at jeg kan gå med pysj rundt på skolen uten å bry meg liksom. Men det er man kanskje ikke på starten. Nå er man liksom redd og sånn, men jeg tror alle kommer til å forstå det senere, at det er liksom ikke så skummelt lenger. Og det er bare sånn så stor forskjell. Den største forskjellen fra meg fra første videregående til tredje er at jeg liksom føler meg mye mer avslappet. Så jeg var kanskje litt mer redd for hva andre tenkte i første klasse, jeg vet ikke. Men så nå er jeg bare sånn, jeg bryr meg ikke, fordi det er sånn, hvis du ikke liker meg, så liker meg ikke. Det kan være lurt å sette seg en timeplan, eller være organisert. Jeg personlig er ikke det, men du kommer ganske langt med å prøve å liksom lage en tidsplan, og skrive ned datoer du har prøver, og frister til innleveringer og sånt. Det har ikke jeg vært så veldig flink på, så tips fra en som ikke har gjort det, do it. Og så tenker jeg også noe som er veldig viktig. De fleste videregående skoler begynner klokka 8, og noen er jo på skole lenger unna, så jeg kjenner venninner som har skole fra klokka 8 og opp klokka 5. Og det er sånn, det er så viktig å få den søvnen. Så seriøst, jeg har lagt merke til det, fordi nå begynner vi på skolen 09:40, fordi jeg har fritime først. Og jeg kan konsentrere meg så mye bedre i timen. Levert inn! Woo! Og helt til slutt så tenker jeg å vise dere noen Snapchat-minner fra første og tredje klasse. Så da får dere se det. Ser du på hytta? This is going on video. Nei, jeg må gå her. Okay.